Mange av oss bærer på en drøm. Drømmen vår er å flytte til Italia og produsere vin. Men hvorfor lar vi det alltid bli med drømmen? Vi kan jo tape alle pengene våre på det. Jeg har møtt 8 mennesker som alle står foran et valg som kan forandre alt. Ønsker du å fortsette å forfølge drømmen din? Skal vi offre alt vi eier og starte et helt nytt liv? Nå skjer det! Ja, nå skjer det! Nå eller aldri. Premiere på TV 2 tirsdag 24. oktober.